Hei, Grete fra Glassforum her. Jeg tenkte at i dag så skal jeg ta oss og vise et produkt som vi har haft i hyllene egentlig ganske lenge, men som vi vel kanskje ikke har visst, og jeg har i hvert fall ikke prøvd det før, så det blir veldig spennende. Så jeg tenkte jeg skulle prøve det sammen med dere her nå. Det det snakker om, det er noe som heter for fleksiglass. Det er altså noe blanke ark som du skal ha utover noe som heter for fleksiglass medium. Du skal smøre det jevnt utover arket her. Og så kan du strø oppå pulver eller fleksiglass har jo faktisk emalje også, som hører til i den produktserien her. Men jeg har tenkt å bruke bullseipulver. Men jeg kjenner jo det at emaljen her er mye finere korning da, så kanskje ja, det er mulig at jeg bruker litt av hvert. Vi får se. Så når jeg har fått gjort det, så skal det inn i ovnen og tørskes på 80 grader, sånn cirka i 20 minutter. Hvis det ikke ser tørt ut, hvis det ser ut som at det er våte flekker, så må du da tørske det over lengre tid. Bør ikke overstige de 80 gradene, fordi at jeg sa 80 grader i sted, det var i hvert fall det jeg mente. Fordi at hvis du kjører for høyt, så ødelegger du de plastikk, eller de transferarsker her. Og da kan du ikke bruke dem igjen. For dette er da ark som du kan bruke over, igjen og igjen av da. Så da tror jeg bare jeg prøver å sette i gang. Det er veldig spennende da, her, synes jeg. Det er anbefalt at du bruker sånn cirka 2 spiseskjeier med sånn bindemiddel, eller det medie her. Og det skal du ha sånn cirka på midten til aske. Der, da er det 2 spiseskjeier. Prøv å få ut mest mulig av medie da. Sånn. Og så skal jeg bruke en spatel. Jeg skal prøve med en spatel i hvert fall først og få driet det her jevnt ut på arsket da. Og da skal det på en måte, det skal ikke dras helt ut i kanten. Men du skal på en måte dra det ja, utover sånn at det blir et jevnt lag da med det her bindemiddelet eller det mediet det her da. Og den tjukkelsen her nå som altså det den tjukkelsen på det som jeg drev ut her nå, det er det som bestemmer tjukkelsen på det ferdige resultatet. Omtrentes. Ja, det flyter noe såpass godt ut der at det er noe greit å få ut det her. Jeg var litt spent på det. Jeg tror det her er bra. Sånn. Når vi holder på med pulver, så er det veldig greit og eller det er veldig viktig å bruke maske. Så da skal jeg ha på med det. Det jeg kunne gjort nå, det er jo på en måte å lage flere sånne ark med forskjellige farger og pulver da, men jeg har nå lyst til å gå litt pang på i da og prøve med litt sånn forskjellig. Ja, hva skal jeg si? Prøv med forskjellige farger på ett ark da, for å se hvordan det kan bli. Så da begynner jeg med lysgrønn, tenker jeg.
kanskje haft det noe å. Og da skal jeg strø da. Ser greit ut der. Og da, når det, kan jo la det ligge her i 10 minutter, sånn at det får trekk til seg litt grann. Kanskje. Så skal jeg, når det ligger her en stund her nå, så skal jeg bare dunke til overskyddspulveret som ligger oppå. Og så skal jeg ha det i ovnen og varme opp ovnen til 80 grader og la det stå. Først skal jeg prøve å la det stå til 20 minutter, og hvis det ikke er det nok, så skal jeg øke tiden, men da, det skal vi komme tilbake på. Så satte jeg bare dette prosjektet mitt i ovnen, og så snakkes vi igjen når jeg er ferdig med tørkeprosessen. 80 grader. 20 minutter, kanskje. Ja, da er pulveret og fleksiglassmediet, det er tørska. Og da skal ta her, og jeg har fått ut av ovnen. Jeg måtte ha det litt lenger enn 20 minutter. Jeg tror jeg bruker 30 minutter faktisk, for det var ganske tjukt da, tydeligvis på noen plasser. Men i hvert fall, nå skal dette være så enkelt at jeg skal bare pelle det av den plastikken her da. Så at det skal bli på en måte som et lag. Og så her du. Det er faktisk så enkelt. Ja. Jeg ser det at jeg har ikke vært flink nok til å tatt av helt overskuddspulveret, men sjekk her. Hæ, det var jo ikke så dumt, nei. Og så skal det gå an til å klippe dette her, blant annet. Skal vi se hvordan det er, da. Haha. Å, jo da! Det datt ikke sunt heller, vet du. Yeah! Sjekk den! Ja, dette tror jeg det er noe man kan leke så mye med, altså. Nå har jeg jo ikke de her rosa fargene, eller den her fuchsiaen og den, hva var jeg hadde? Rubinrøde farger har ikke kommet frem ennå, for du må ha høyere temperatur for å få frem de fargene. Så det blir spennende, altså. Absolutt. Jeg tror jeg skal lage flere kombinasjoner å ha. Og så får vi se
Hva jeg finner på at jeg skal lage av de her. Yes. Jeg har flere ting jeg skal prøve til, altså, så dette blir spennende fremover. Ok, da får dere ha det bra, og det er bare å eksperimentere. Ha det artig med glasset. Ha det!